ultimate partyplaner. Hjelper deg å takle din helg. Mannen som kan alt om helg. Vi presenterer Vegard Tryggeseids helgestrategier. Helgestrategi 1. Halla, buddy. Du skal si at du skal på kostymefest. Det skjer jo ofte nok. Det du må passe på her er å ikke gå med kostymes valg som provoserer eller skaper mye trøbbel og problemer. Vi husker jo alle Siv Jensen, som gikk med indianerkostyme og skapte mye trøbbel og problemer. Så unngå dette. Gå for trygge kostymevalg. For eksempel, du kan gå som en legevakt, eller du kan gå kanskje som en, gå i en tønne med en sånn dekorative blomster på, eller du kan gå som en tegning, holde det enkelt på den måten, eller du kan gå som en terning hvis du vil være litt sånn leken, en spillterning da. Så det er et godt tips. Jeg gikk selv for veldig trygge kostymevalg. Det mest provoserende jeg gikk i da, var da jeg gikk utkledd som en hjørnetann. Men utenom det så har jeg holdt det. I kept it clean, besides. Helgestrategi 2. Kitchen. Strategi nummer 2, lat som du legger deg. Hvis du er samboer med en dame eller en mann, det kan jo fort skje at du blir samboer med noen, og du er litt lei av henne, da, og hun foreslår en innekveld med film eller brettspill og se på film i stua. Si at du skal gå og legge deg, og så går du på, kjøkkenet og er der. For da er jo hun på stua, sant? Og hvis hun kommer inn på kjøkkenet i løpet av kvelden, så si, her kommer det geniale, si da at hun hørte feil, og at du sa at du ikke skulle legge deg. Og så sier du nå skal jeg gå og legge meg. Og så går du på stua, for da er jo hun på kjøkkenet. I hvert fall i noen minutter. Kish. Helgestrategi 3. Friends. Siste tips. Du skal kødde med en venn. Det kan jo ofte skje at du har lyst til det, å kødde med en venn. Si til han da at du ikke husker hva han heter. Da blir det en sår stemning, og det kan jo være gøy. Det er kanskje ikke så bra det siste, men det står i notatene mine. Og da må man si det. Cash. Johnny Cash. Er det bildet av Johnny Cash? Eller? God helg!